Hei, mitt navn Jan Erik Bresil, og jeg styreleder i Norsk Narkotikapolitiforening. Vi mener at dette foreldreoppropet svært viktig, da forslaget til rusreformutvalget i stor grad vil berøre våre fremtidige generasjoner. Våre medlemmer, spesielt de som jobber forebyggende mot barn og unge og med bekjempelse av organisert kriminalitet, vil miste viktige verktøy. For eksempel, hvis en ungdom blir tatt med narkotika på seg, vil politiet ikke lenger kunne ta en rusprøve. Foreldre og barnevern etterspør gjerne informasjon om hvilken type av stoff som er blitt brukt, og dette kan vi ikke svare på. I en akutt situasjon kan det være svært alvorlig, og det er også viktig informasjon for å sette inn riktige hjelpetiltak. Ved at vi ikke kan ransake mobiltelefoner, gutt- og jenterom og lignende, mister vi også viktig informasjon om hvilket miljø ungdommen befinner seg i, hvor narkotikaen eventuelt kommer ifra, og hvor lenge dette har pågått.